Vi tar for oss følgende eksempel. Sola, illustrert her, har en utsatt effekt på omtrent 3,4 ganger 10 i 26 watt. Det vi skal prøve å finne ut av er hva solas overflatetemperatur er, gitt at vi vet at radiusen til sola er 6,96 ganger 10 i 8. meter. Svær, svær sak det her. Så det vi vet er at vi har nå en formel med temperatur. Så den burde vi kanskje skrive om først, sånn at vi ser hva vi trenger videre. Så jeg vet at utstrålt effekt det er lik sigma T i fjerde. Hvis jeg deler på sigma her, da får vi da U delt på sigma er lik T i fjerde. Og for å få ut den fjerde saken der, så må vi rett og slett ut med å ta fjerde rota. Vi må ta fjerde rota på begge sider. Så hvis vi tar fjerde rota av U delt på sigma, da får vi T. Sigma, det er en konstant, så den er good. Den har vi bra kontroll på. Check. Men den der U-en her, den vet vi enda ikke. Det er fordi vi vet bare den totale utstrålte effekten. Vi vet ikke hva utstrålingstettheten er. Men heldigvis så kan vi regne ut den her hvis vi har litt annen informasjon. Fordi U er også total effekt delt på areal. Så hvis vi tar effekten her, den vet vi, den er gitt. Og vi finner ut overflatearealet til sola. Sola er jo kuleforma, så den følger jo at overflate for en kule er 4 pi arean. Her har vi radiusen, så dette er noe vi burde klare å regne ut. Så den utstrålte effekten, den blir jo da lik 3,84 ganger 10 i 26 watt per areal, overflateareal for kule, 4 pi ganger r, radien var 6,96, 6,96 ganger 10 i 8. meter, ja, da får vi en verdi for u. Så hvis vi regner ut det her, dette her, da får vi u er lik cirka, så jeg runder av litt da, 63 megawatt per kvadratmeter. Det vil egentlig si da 63 ganger 10 i 6 watt per kvadratmeter. Ok. Så det eneste vi trenger å gjøre nå, det er å ta dette tallet, dele på sigma, og så ta fjerde rota. Så temperaturen, den er lik 63 ganger 10 i 6 watt per kvadratmeter delt på 5,67 ganger 10 i minus 8 watt per kvadratmeter kelvin i fjerde. Så må vi ta fjerde rota av det her. Og når vi regner ut det, så får vi da en temperatur på ca. 5800 kelvin. Litt lavere enn 5770, men la oss si 5800 for å runde litt. Så det er overflatetemperaturen til sola. En liten bemerkning som kan være greit å ta med her, det er at Stefan Boltzmanns lov, den saken her, Denne regelen her, denne, er en liten forenkling. Den gjelder for det som kalles i fysikken sorte legemer. Det er legemer som kan ta imot stråling fra alle bølgelengder, absorbere de, og også sende ut stråling for alle bølgelengder. Så det er på en måte et ideelt strålingsmateriale. Dette er en liten forenkling som vi gjør.
men som passer ganske bra. Som fungerer godt. Så overflatetemperaturen på sola 5800 kelvin, omtrent utifra informasjonen vi har blitt gitt her.